Hei, jeg heter Olav Engestøl og er prest i Delkdalane. Selv om jeg hverken er reformert eller lekmann, så gleder jeg meg til å besøke podkasten Reformerte lekmenn og forsvare det som er det reformerte synet, at også spedbarn skal få del i dåpens gave og paktens tegn. I debatten skal vi selvfølgelig ta opp de tingene vi er uenige om, altså om jeg skal døpe spedbarn. Og allikevel så er det mye som forener oss. Viktig er dette, trua på at vi blir Guds barn ved nåden alene, uten hverken innsats eller egenvilje. Og da synes jeg det er rart når noen som for øvrig står for reformert teologi, samtidig nekter for den kirkelige handlinga som tydeligst får fram Guds suverene og ubetingede nåde. Når et lite barn uten å ha villa bestemt seg for, eller utrettet noe som helst, for å bli et Guds barn i dåpen. For det er jo nettopp sånn reformert teologi lærer at mennesket blir frelst som generelt sett. Og som naturlig nok det overveldende flertall av reformerte kristne og teologer trekker konsekvensene og også står for når det kommer til dåpsspørsmålet. Det er likevel en ære å møte Martin Gjelvik i debatt. En sann forkjemper for Bibelens troverdighet og viktighet i vår tid. Han blir tidvis beskyldt for å være nykalvinist. Noe som er en form for fugleskremsel er en betegnelse i mange sammenhenger, både her på Jæren og i Norge generelt. Og jeg vil påstå at det er et dårlig begrep. For bare hør hva Calvin selv sier om de som står for det synet som Martin har forvillet seg hen til å stå for. I Calvins hovedverk, Institutes of the Christian Religion, skriver han inngående over 32 innholdsmettede avsnitt der han argumenterer for barndom. Og videre trekker han denne konklusjonen fritt oversatt. Og vi leser. Siden i vår tid noen gale sjeler har reist og fortsetter å reise forstyrrelse i kirken om barndåp, kan jeg ikke unngå å legge til noe for å temme deres galskap. Broder Martin er så vidt ingen galning, og jeg ser frem til å møte han i debatt. Men troen er en gave, frelsen er en gave, og dåpen er en gave. Og derfor er det en viktig debatt vi skal ha, da det å nekte de minste blant oss dåpens gave er en svært alvorlig ting. Jeg håper du får med deg debatten.